I dag så skal vi besøke UKM i Sarpsborg og UKM i Fredrikstad. Først tar vi litt av en tur til Fredrikstad. Skal vi hilse på noen to søte dansere her. Lørdag 7. februar var det årlige UKM på St. Croix-huset i Fredrikstad. Blant deltakerne var det danserne Malene og Jendine som kom helt til landsmønstringen i fjor. Mange av dere har vært der før og gjort dette mange ganger. Derfor vi meldte oss på UKM var fordi at vi kom så langt som til landsmønstringen i fjor, så vi tenkte at vi skulle prøve i år igjen. For å skille seg ut blant alle deltakerne har jentene valgt å gjøre noe særeget. Og finne litt uvanlig musikk, komme med noe nytt nå, ikke det samme gamle hiphop. Eller hiphop også. Ja. Gjør det på din egen måte så blir det nok bra nok. Ja. Gi en stor applaus til Malene og Jendine! Bare å melde seg på. Lage et eller annet du blir fornøyd med, og så er det bare å melde seg på og se hvordan det går. Bare for deg selv, og det tror jeg det tils det meste, så det er morsomt. Jeg har fått nyss om at det er noen i studio som har vært med på UKM tidligere. Nico? Ja. Kom. Se på Nico. Nico har vært med på UKM. Ta en mikrofon der. Du har vært med på UKM tidligere. Ja. Du var med i fjor. I over i fjor i hvert fall. Over i fjor, ja. Ja. Hvordan gikk det? Det gikk ikke så bra. Vi kom ikke videre fra Sarpsborg. Men... men det er ikke rart at det er mye flinke folk i Sarpa, jeg har hørt. Det er det. Men hvordan gikk du var med i år? Ja, det gikk veldig bra. Ikke sant? Mm-hmm. Og du gikk videre? Jeg gikk videre med dans sammen med partneren min, Hanna, og så gikk jeg videre med en seriefotografi. Ok, hva er det du danser for nå? Kan du gjøre litt av move? Jo, litt av move! Nei. Litt av move, litt sånn. Er det? Litt sånn. Nei. Ok, det er litt sånn, ja. Ikke sant? Nei, men det er hiphop i alle fall. Det er hiphop, ja. Kult! Nico, vi må bare ønske lykke til i fylkesmønstringen. Håper det blir landsfinalen. Ok, vi skal videre. Marker har et fantastisk kulturtilbud. Marker, av alle stedene i hele Østfold, har et sinnssykt ungdomskulturhus. Vi tar en titt der. Kulturhus er et, det var først og fremst et hus, tre etasjer, fylt med 20-25 rom, som inneholder ulike aktiviteter. Det er et aktivitetshus for ungdom i alderen 13-25 år, eller fra de begynner 8. klasse. Så det er jo på en måte huset, da vi har 160 medlemmer som er registrert medlemmer på huset her. Og så er det åpent mer eller mindre hver dag. Men det er noen dager det er organiserte aktiviteter. Da. Derfor vi kan si at det er komplett, fordi at det er så mye. Altså for det er for dem som liker å trene litt, det er for dem som liker å leke. Vi har ballrom, ja, det glemte jeg å si. Og bare det gjør jo at det er komplett, selvfølgelig. Alle ungdomshus med respekt for seg selv burde ha et ballrom. Og så...
Ja, altså vi mener at vi på en måte fyller alle tomrom av et menneskes liv med gleder og utfordringer. Ja, jeg nevnte vel kanskje heller ikke på foregående spørsmål at vi har kjøkkengruppe. Altså vi har en IOP, kaller vi det for, ingredienser og produksjon, som da står for mat. Og så har vi mye fokus på lek, altså alt er lek, som da står for livsglede, energi og kreativitet. Alt er forkortelser. Så det er jo det at vi har en bredde da, i tilbudet vårt, som gjør at det er liksom ikke bare band, det er ikke bare dans, det er ikke bare fritidsklubb, det er så mye. Og det er en del, vi har på en måte tatt litt utgangspunkt i en timeplan som alle ungdommer kjenner fra skolebenken. Så vi har på en måte en del faste ting, så alle, stort sett eller ungdommene i bygda her, vet at på mandager klokka 7:30, da er det kino, for eksempel, eller film da. Så da kommer de som har lyst til å se på film, de kommer da. Og på samme dagen, på mandager klokka 17:00, så har vi klatring. Og rett etter skolen, både på mandager og onsdager, så har vi sånn etterskoletid, hvor de kan komme hit og få seg noen mat og spise og sitte og gjøre lekser og sånn. Så, ja, det er mange grunner til å kalle det komplett. Ja, og ikke minst da, for å nevne det også, så har vi et eget sånn VIP-rom for de som er over 18. For dem ville vi jo gjerne ha knyttet til hus her. De store jentene og store guttene, som egentlig er for store til å være blant på en måte ungdommen, for de har på en måte blitt litt for store, men så har vi dette rommet da, hvor de har lyst til å være, og så finner vi på ekstra ting med dem, reiser på noen konserter og gjør morsomme ting sammen med 18-åringene. Så vi har, fortsatt har dem her. Det er jo et veldig fint kulturhus. Det er jo mange medlemmer, og det er jo fritt spillerom mesteparten av tiden her, da. Det er jo et sted man kan henge rundt uten å føle seg presset til å gjøre noen ting, da. Man kan gjøre det man har lyst til, og henge rundt med venner. Det trenger ikke å være noen voksne som er over deg og følger med hele tiden. Og så lurer du kanskje på, hvem er Ungdommens Kulturhus for, egentlig? Er det bare for markinger? Neida, det er også for deg, du som bor et annet sted i Østfold eller i Norge. Velkommen til Ungdommens Kulturhus. Benedikte er 18 år gammel, fra Gressvik. Hun har vært med på UKM 3 ganger. Hun har vært med på Idol. Og hun har vært med på Norske Talenter også, stemmer ikke det? Jo. Hva er greia med musikkonkurranser? Hvor kommer det? Er det en sånn spesiell lidenskap du har? Det er på en måte en måte å komme seg videre da. Ja. Sånn at andre kan høre musikken din. Men blant annet sånn som UKM er en veldig fin måte å vise seg for andre da, og vise frem musikken sin for et større publikum, enn å bare legge ut videoer på YouTube eller arrangere egen konserter. Så. Og så får du tilbakemelding, og ja, du vokser veldig på det da. Så bra. Hvor kom lidenskapen for musikk fra? Jeg har alltid vært veldig, veldig interessert i musikk, og jeg er i en veldig musikkglad familie. Okay. Og det gjør jo at det blir veldig viktig for meg. Så det er egentlig der det kommer fra. Det bare har blitt viktig gjennom tidene, liksom. Skriver du selv? Og jeg skriver ikke veldig mye selv. Jeg har skrevet litt, men det er veldig personlige tekster. Så jeg er veldig forsiktig med å vise dem til noen. Men er det noe du kanskje kan se for deg at du kan gjøre etter hvert? Ja, etter hvert. Man ser jo sånne typisk solskinshistorier. Hver gang man har sånne norske talenter, så har man... Har du liksom noe du kjenner at du... Okay. Ja, jeg har ikke... Jeg tror ikke jeg har opplevd noe veldig trist eller brutalt i hele mitt liv. Så, men det er jo de temaene som alle kan skrive om da. Kjærlighetssorg og... Ja, og de er like viktige. Ja. Men ja, hvordan har det gått i konkurransen du har vært med på? Jeg var med på Idol i fjor, og da ble jeg topp 100. Ja. Så det var jeg veldig var jeg fornøyd med. Og i fjor kom jeg også til landsfinalen i UKM. Men jeg fikk ikke dratt på landsfinalen, fordi jeg var med på UKM. Nei, jeg var med på Idol. Idol, ja, ikke sant?
Men da valgte du selvfølgelig Idol. Ja, jeg måtte det. Det er kontraktbindet, så ja, da er det ikke så veldig lett å trekke seg. Nei. Midt i hele greia. Jeg skjønner. Takk for at du kom. Bare hyggelig. Mitt dansecrew på TV 2 har vært godt representert av sarpinger, trodde det eller ei, denne første sesongen. Juice Crew har vært representert, og Camilla Ellefsen fra Sarpsborg er med i dansecrewet Deep Down Dopism. Ta en titt. Det var egentlig en gjeng som danset mye ute og trente freestyle hiphop og freestyle streetdance. Og så var det en dansekonkurranse i 2008 vel, som vi hadde lyst til å være med på. Og så ble vi et crew i anledning det. Da var det Mathias og meg og så fem andre medlemmer. Og så har vi blitt flere og flere etter hvert da. Så Marlene for eksempel ble med i 2010 og Ida ble med i 2012. Så vi er 12 stykker i crewet vårt, egentlig. Jeg ble med i 2014. Mm. Og så fikk vi et nytt medlem i år. Det er den beste følelsen å gi inspirasjon, altså å se noen som blir inspirert. Mm. Og også tenke på folk, ikke bare de som bor i Oslo som har muligheten til å dra på substans, men for eksempel de som bor langt utenfor Tromsø på Sortland for eksempel, som ser på det her, og så begynner de å danse i stua, ikke sant? Og kanskje når du blir litt eldre og gammel nok, så reiser de til Oslo og vil bli en danser på grunn av at de kanskje har sett på mitt dansegroup. Som du gjør. Som du gjør. Ja. Altså, vi som crew har jo holdt på i mange år og gjort alt fra vi har turnert i Europa, vi har hatt forestilling i San Francisco, vi har lagd egne forestillinger, vi har jobbet med TV, vi har jobbet med radio, nei det er ikke det. Vi har jobbet med TV. Jeg danser på radio. vi har på en måte jobbet et bredt spekter med dans, og vi alle sammen driver med freestyle, vi battler. Vi har på en måte etablert oss som crew, men vi har ikke vært kommersielt kjent. Det vil si, vi som crew har ikke vært på TV. Sånn at bare det å ta et valg om å være med på mitt dansecrew var liksom et litt heftig valg å ta for oss som crew. Hvis man har lyst til å drive med noe, uansett hva det er egentlig. For min del er det jo vår del, er det jo dans, men uansett hva man har lyst til, så er det veldig viktig å være dedikert, jobbe hardt og målrette. Og jeg tror at hvis man jobber for noe, ikke for å komme på TV, men for å nå målene sine, så vil man lykkes på en måte. Vi har aldri hatt noe sånn ønske om å komme på TV eller bli kjent. Det er ikke det som er målet vårt. Målet vårt er å bli så gode vi overhovedet kan bli. Emilie Slangsvold er en deilig serping, og hun har startet en deilig festival som heter Festival Ø. Sant? Ja. Hva er Festival Ø? Festival Ø er jo en festival for unge folk i Østfold, med frivillige ungdommer, og alle bandene som spiller der er fra Østfold byer. Ok, så og hva er det din oppgave er nå? Min oppgave er jo å sy sammen hele programmet og passe på at alle gjør jobben sin. You're the boss. Yeah. Okay. No one kidding with you. No. Okay. Hvordan er det, kan folk melde seg på? Eller er det sånn at du booker rundt og headhunter og... Ja, eller oppfølger jo folk til å melde seg på. Men, så det er påmelding, men den er ute nå. Den var til 8. februar, så nå har vi allerede booket alle bandene som skal være med. Ok, hva er headliner og hva, er, ja, hva den, kan man få se? Den mest kjente gruppa som er med i år er Bits Between fra Moss Råde Rygge området. De har jo vært med på Urørt-finalen før.
Eller så det, ja, Tordentale. Det og de får vi høre her i kveld. Det gjør vi. Eller så det vel, ja. Vi skal også ha, de skal spille på torget. Etter dem så kommer det også en stor headliner, som Johnny og Onkel P. Oh shit. Så det blir veldig gøy. Det jo ikke fra Østfold, men det en headliner til hele U-festivalen. Når det festivalen her? Festivalen Ø 17. og 18. april. I Halden? I Halden. Og det vil befinne seg rundt på Bryggerhuset Syd, Grensen Burgerbar og Høna Mikrobryggeri. Siste reis og på torget da, og Feel Good. Wow, så folk burde ta turen. Absolutt. Kulturnytt, dikte, reist rundt i Østfold-distriktet og sett hva som skjer rundt kulturen. Det mange som bidrar med å øke kulturen her i Østfold. Et av de mest kjente arrangementene UKM. De jobber hardt for å øke fokus på kultur her i Østfold. Kultur kan være så mye. Det kan være fra kunst til musikk og teater. Vi har tatt turen til Glenghuset i Sarpsborg for å se på improvisasjonsteater med gruppen Borgarting Impro med venner. Hvis man ikke klarer det, så må dere hjelpe til å rope. Nå vi sykt mange, så dette kan få et skikkelig volumsmell. Men da må alle rope NDØ! Kjempebra, ok? Jeg tror du må telle det inn. Ja, du må telle det inn. 1, 2, 3! Ok, trenger ikke det, men greit. Det gikk ganske bra, ja. Det var ordentlig for oss. For det jo et par som aldri har spilt før. Og noen som, det det som litt av konseptet. At vi skal gi muligheten for folk som aldri har spilt før å spille. Og det gøy for meg å se de som jeg vanligvis spiller med. Fordi nå, de må liksom bli sånn steppe opp og bli sånn omsorgspersoner. De må på en måte passe på de andre som ikke har spilt mye på scenen. Og det synes jeg var en god dynamikk, og det var spilt fire scener. Fordi når jeg var sånn 17, 16, 15, 14 år, så spilte vi impro her. Og det synes jeg man burde, det en bra spire, det et bra sted for liksom, folk å få utfolde seg, for å bare møte opp og kunne spille teater. Så vi har lyst til å bare gi det tilbake, så gi unge folk mulighet til det nå. For vi vet at det vil generere bra kultur for oss fremover. Men jeg har ikke kraft med skjær. Åh! Ja, men det var nok jeg følte det. Sarpsborgfestivalen Østfolds nye folkefest. I den siste helga i august samler mennesker seg i Kullåsparken for å få med seg noen av Skandinavias største artister. Billetter får de kjøpt på billettservice. Musikk viktig for mange, og bandet Tordentale viser sitt engasjement ved sin nye EP. Jeg heter Imre. Og jeg heter Vetle. Og vi spiller i bandet Tordentale. Vi et heavy indie-band, og nå dere nede i studio som vi spiller inn i, og vi spiller inn en EP med fem sanger. Mm. Og det skal være viktig å presisere at det finnes to andre i dette bandet. Mm. Det ikke bare oss. Men de ikke så viktige. Nei, de spiller bare gitarer og synger, så det liksom, de får nok ære fra før. Ja. Jeg synes det greit at kompe også får litt. Vi bor jo i Fredrikstad, men vi egentlig fra Oslo. Men det liksom Østfold som har blitt hjemmebanen. Og ja, vi to jo fra Oslo. Ja, vi jo. Og bandet basert for øyeblikket i Fredrikstad. Mm. Mm. Men skal du være med, eller? Ja. Vil du være med? Skal du være med? Jeg kan være med litt. Sett deg. Ikke få med barnesolen. Nå ser jeg i hvert fall liten ut. Kan dere redigere en sånn brede skulder opp meg? Og det vi spiller inn det er det som veldig morsomt med det, føler jeg, at det fra forskjellige tidsepoker på en måte i bandene. Vi hører at den ene låta ble laget ganske tidlig, så det preges av hva vi hørte på og hva vi ønsket med musikken da. Mens nå har vi kanskje fått et mer åpne, bredere syn på det, og flyttet oss mer i retning av noe annet, sånn musikalsk da. Ja. Det hører i hvert fall på de låtene som litt nyere. Mm. Ikke for å skryte, men jeg tror at det her kanskje kan være en av de mest varierende EP-ene man kan få tak i på markedet, i hvert fall av norsk musikk. Følg med videre for flere av Østfolds kulturtilbud. Nå skal vi ta oss en liten tur til Serpa, UKM. Ingevild debuterer. Hun står på scenen for første gang.
Sist lørdag var det klart for UKM på Sars på scene. Her møtte vi Ingvild Edvardsen som skulle opptre med sang. Hei, jeg heter Ingvild Edvardsen, og jeg skal synge If I Lose Myself av Wonderpublic. Selv om hun alltid har vært veldig glad i å synge, er dette den første gangen hun er med på UKM. Jeg har vel sånn, egentlig sunget hele livet, men ikke sånn. Jeg begynte mest å synge når jeg begynte på musikklinja, når jeg begynte med undervisninga. I sangen, liksom. Kanskje jeg har gått et bord for dem. Ta en ting, da. Du skal også synge litt. Jeg har egentlig mest tenkt det som en opplevelse, da. Og erfaring av å stå på scenen. Eller en sånn type scenen med ja, ordentlig lyd og lys og sånn. Det er jo, jeg skal jo vise meg, og det er ikke som det jeg skal spille på et piano, eller da er det liksom piano som lager lyd, på en måte. Men nå er det liksom meg, på en måte. Det var alt fra Kulturverket denne gang. Nå på scenen, Tordentale fra Fredrikstad. Du krever alt for mye, du får aldri nok. Tunge, kan ikke tenke stort. Jeg drømmer å få deg bort, men kommer ingen vei. Men problemet er at du er meg. Klokker, banker, klor er fast. Du vil så gjerne bli. Og din giftige tunge, hva skal man si? Jeg prøver å få deg ut, men jeg kommer ingen vei. Men problemet er at du er meg. Jeg har fått noe. Jeg har ikke plass i deg her. Jeg har fått noe. Jeg prøvde å få deg bort, men kommer ingen vei. Oh, jeg fikk ikke ha deg kjent. Jeg har fått noe. Jeg har ikke plass i deg her. Jeg har fått noe. På tide. Jeg har fått noe. Jeg har ikke plass i deg her.
jeg har fått nok.